Hei, jeg Anders Ovnes fra Team United Bakeries. Nå skal jeg vise hvordan man sykler opp en bratt kneik når man har med litt fart inn, og vise at det er veldig viktig å gire før man kommer inn i kneiken. Først så girer jeg ned til det giret som jeg tror jeg kan sykle kneiken opp med, og så drar jeg med meg så mye fart ut av svingen som mulig, og pass på å holde vekten ikke for langt foran, slik at bakhjulet har grep. Og da er det bare å trå på.